Og så er det greit å være klar over, selv om det er kanskje banalt, at vi er målrettede skapninger, vi mennesker. Vi jobber mot mål, og de kan være mer eller mindre skjult for oss selv, for all del. Men det er mål hele tiden. We are controlled by predicted consequences of our behavior. Altså, vi kontrolleres av hva vi tror kommer til å skje. Og tenk dere i en eller annen situasjon hvor ting er usikkert. Du er på en flyplass i et fremmed land hvor du ikke skjønner språket. Det du tenker på da er ikke barndommen din, eller hvordan du hadde det for en time siden, eller hvordan det var. Du er ekstremt fokusert og opptatt av hva kommer til å skje nå. Hva skal jeg gjøre? Hvilke handlinger må jeg gjøre hvis jeg skal føle meg ha kontroll i denne situasjonen? Og tenk dere en pasient i en terapeutisk situasjon. De er usikre, i alle fall til å begynne med, og ekstremt sårbare. Og føler seg veldig utsatt. Tenk da på hva er det som rører seg i hodet på dem, og hvordan kan dere møte dem på en sånn måte at de da blir tryggere. Og demper angst og uronivå, og setter dem i stand til å ta inn det dere vil komme med. Det er ikke for ingenting at man har undersøkt hva pasienter husker av det legen har sagt i en konsultasjon, og det er jo ofte nesten ingenting. Og hvorfor er det det? Jo, fordi at vedkommende har oppmerksomheten om noe helt annet, nemlig hvordan skal jeg greie denne situasjonen, hvordan skal jeg unngå å bli ydmyket, hvordan skal jeg unngå ditt, hvordan skal jeg unngå datt. Og i en læringssituasjon, man snakker om krav, og man snakker om disiplin og alt sånt, og det er klart det er nødvendig. Men hvis man skaper en utrygg læringssituasjon, så vil den som skal lære bruke kreftene sine på hvordan de kan kontrollere og unngå å bli ydmyket, unngå å bli avslørt, unngå å måtte oppleve seg selv som dum, og så videre, fremfor å lære. Så trygghet er første bud. The brain, eller personen egentlig, is constantly making hypotheses that prepare for useful action, sa Jung. Altså at vi, det er ikke hjernen, men det er vi personer som er sånn innrettet, at vi hele tiden danner oss hypoteser om hva kommer nå til å skje. Hva kommer til å skje nå? Nesten alltid så er det sånn. Og tenk da inn i situasjonen igjen til pasienter eller andre. Hva er det som foregår i hodet på dem nå? Hvordan opplevde du selv den gangen du var til undersøkelse for ditt eller datt? Eller den og den situasjonen? Hvilke hypoteser er det man prøver å danne seg om hva som kommer til å skje, og hvordan kan vi møte det? Hvilke mål vil vi forfølge? Tja, det er jo individuelt. Men sånn rent veldig grovt forenklet så kan vi si for at noe skal utgjøre et mål, så må det være forbundet med forventet høy belønningsverdi og lav risiko. Det er jo sånn veldig sånn teknifisert og litt fjernt språk. Men hva ligger i det? Jo, det ligger jo igjen i det at det vi skal se på som et mål må være viktig for oss på en eller annen måte. Det må være noe belønning i det, og belønning kan være så mangt. Det er belønning at mor synes jeg er flink, eller at far synes jeg er flink, eller at læreren synes jeg er flink. Det er også en belønning. Det er en ytre type motivasjon, men det er absolutt høyverdig nok. Men det må også være relativt lav risiko for at jeg mislykkes, og at dette egentlig fører til sosialt nederlag, for eksempel. Jeg tror det er viktig å huske på, vi er sosiale vesener. Og for oss mennesker så er det kanskje da integritet i den sosiale settingen er minst like viktig som integritet, altså at kroppen er tatt vare på. Det der betyr jo også at det er greit å finne ut, for det første, hvor viktig er målet når det gjelder terapi eller hva det måtte være, hvor viktig er målet for denne personen? Det målet vi nå prøver å snakke om som viktig. Hvor viktig opplever de det å være selvhjulpende med ditt eller datt? Eller hvor viktig er det å komme tilbake til ditt eller datt? Men det andre er jo også hvor stor risiko
hvor mye strev, hvor mye, hva oppfatter de som nedsiden av det. Og da kan det godt hende at de er for så vidt veldig motivert, det er veldig viktig, men redselen for å mislykkes er så stor at det blir ingenting allikevel. Så det er også noe som da er viktig å prøve å ta seg tid til å være nysgjerrig på og sortere ut. Hvor viktig er det? Og hva er egentlig det du tror kan være nedsiden med det? Da må man være konkret og ikke bare snakke om risiko. Men hva er du redd for at kan komme til å skje? Og det er ikke den objektive sannhet om belønning og risiko som gjelder, men individets oppfatning. Det er på en måte helt selvsagt, men det er kanskje lett å glemme i en del situasjoner. Spesielt når man er ung og uerfaren, kommer rett fra skolen, så blir man veldig selvsentrert og glemmer at det viktige er faktisk den andre personen og ikke deg selv.